I denne oppgaven her skal vi lære oss å løse en tredjegradsligning. Det som vi starter med her, er at vi ser på alle leddene. Er det noe felles for disse leddene? Ja, x er felles, så da bruker vi faktorisering, og så setter vi x utfor i en parentes. Når vi har tatt vekk x fra x i tredje, så står vi igjen med x i andre, pluss, her står vi igjen med x, og så står vi igjen med, når vi tar vekk x, så står vi igjen med minus 2. Nå har jeg skrevet dette opp som et faktorisert uttrykk, så vi har x ganger med det som er inne i denne parentesen. For at det skal bli 0, så må enten x være lik 0, eller så må det som er inne i parentesen være lik 0. Så hvis vi skriver dette med ord, så får vi at enten så er x lik 0, eller så må x i andre pluss x minus 2 være lik 0. X lik 0, det er den ene løsningen vår. X i andre pluss x minus 2 er lik 0. Dette er noe som vi har sett før. Dette er en andregradsligning, og den kan vi løse ved å bruke ABC-formelen. Så da skriver vi det her nede. Nå løser vi x i andre pluss x minus 2 lik 0. Så bruker vi ABC-formelen med a lik 1, b er lik det tallet som står foran x, som også er 1, og c er lik minus 2. Siden vi kan ABC-formelen, jukser jeg litt og skriver opp deler av utregningen. Det du kan gjøre, er å sette videoen på pause og regne ut svaret på denne andregradsligningen. Sånn, da håper jeg at du har fått det samme som meg. Vi får enten at x er lik minus 1 minus 3 delt på 2. Det er minus 4 delt på 2, som er minus 2. Eller at x er lik minus 1 pluss 3. Det er 2, og delt på 2, da får vi 1. Da går vi tilbake til det vi har skrevet her oppe. Enten så må x være lik 0, eller så må x i andre pluss x minus 2 være lik 0. Og løsningen på dette har vi her nede. Og det betyr at løsningen for hele ligningen, det blir til sammen enten at x er lik 0, eller at x er lik minus 2, eller at x er lik 1.